Det er snart jul, og hvert eneste år oppunder jul får samtlige norske husstander tilsendt julekort fra munn- og fotmalerne, som man selv kan velge om man vil betale for eller ikke. Og på link fra NRK Tromsø har vi lederen for de norske munn- og fotmalerne, Gert Bøleberg. Hallo. Veldig hyggelig å være her på link fra Tromsø. Mitt navn er Gert Bøleberg. Veldig hyggelig å være her. Ja, du sitter altså da på link. Det betyr at du sitter Ja, jeg sitter på link. Så det betyr at du sitter i et studio i Tromsø, så jeg kan ikke se deg, men lyden er like bra, så dere lyttere kan ikke høre noe forskjell. Men du er altså munn- og fotmaler. Kan du forklare hva det er? Ja, for å forklare hva det er, så kan man nesten videre fortelle en historie. En historie som kommer til å få deg til å lese mye, at du kanskje sikler, og du kommer muligens til å fortelle den til over 100 mennesker. Bare nå i jula. Okay. Jeg kan begynne. For det var en dame, en god bekjent. Hva hun het og hvor hun kom fra, det forteller historien ingenting om. Og det er litt dumt i grunn at historien ikke forteller noe om det. Ok, fortell historien da. Ja. Damen hadde en sønn, og de hadde fått disse julekortene fra munn- og fotmalerne. Og de gjorde som alle andre selvfølgelig, de bare brukte kortene uten å betale for dem. Ja, for det gjør jo alle, det ligger jo en sånn bankgiro oppi der, men det er kanskje ikke så mange som husker å betale den giroen alltid. Nei, det er ikke det. Vi tror at folk tror at vi har malt fakturaen også. At det er sånn poppart. Hyperrealisme. Det er det vi tror. Tror du kanskje? Jeg vet ikke. Men ok, den historien din da, fortsett med det. Jo da, så var det denne damen. Hva hun het, hvor hun kom fra, hva hun arbeidet med, hvilken grunnutdanning hun hadde, hvilken næringssektor hun jobbet i, primær, sekundær, tertiær, kanskje noen snakker om kvartiær også. Om det forteller historien ingenting om. Okay. Og det er kanskje like greit, for da sparer vi tid, i stedet for at det ramser opp hvem hun var, hvilket yrke, hvilken grunnutdanning, og næring, og fremtidsutsiktene for denne næringen. Ja. Det hadde tatt tid. Ja, men topp. Og da hadde man pratet seg bort fra selve historien. Så ja. Derfor er det kanskje ikke så ille tross alt, at ikke historien sier noe om det. Er du enig, programleder? Ja, det er vel litt sånn at det som ikke er nødvendig, det kan... Men fortell nå historien da om munn- og fotmalerne, for det... Jeg skal gå rett på sak og fortelle historien. Det var en dame, hun er Siri Vangsvåg, hun bor i Steinsvik, 12 mil nord for Voldsnes, hun jobber i tertiærsektoren, service- og ytelsesektoren, parentes, nærmere bestemt ved hotellfagskolen, en sektor med gode fremtidsutsikter. Ok, så du tok med deg likevel det du sa, det du sa du ikke skulle ha med deg. Ja. Jeg gjorde det. Hvorfor gjorde du det? For vår følelse er at mye av den rundt grøtenpraten ofte blir borte på veien fra Link-studio i Tromsø til studio i Oslo. Okay. Noen sier at 70-80% av det som sies på Link her borte blir borte på veien i lufta. 78, sier noen. Nei, altså, det blir ikke borte, men kanskje ikke folk husker det så godt, fordi det er litt utenomprat, da, så... Ja, det er sant. Det er vanskelig å huske sånn Steinsvik og Voldsnes og ytelses- og tertiærnæring. Det forsvinner ofte ut igjen, det er sant, da. Nettopp, så det er, kan ikke du nå fortelle historien om munn- og fotmalerne som viser hva dere er for noe? Denne damen fikk altså disse julekortene og viste dem frem til sønnen sin på 6 år. Hvilken næring han var i, det sier historien ingenting om. Han var jo 6 år, så det er kanskje ikke noe næring han... Jo, men man kan jobbe på filetfabrikken fra man er 4. Okay. Så det sier historien ingenting om hvor han... Ok, hva sa den lille gutten da han fikk se julekortene til dere munn- og fotmalere? Få høre. Mamma, mamma, mamma! Ja, hva er det, Ruben? Mamma, kom og se! Vent litt, jeg skal bare stumpe røyken og enda en gang se på kontoskriftene. Effektiv for numerell rente, hva kan det være? Mamma, mamma! Nei, nå holder du kjeften din, Ruben! Du stresser meg opp, så er varm røykes... Varmrøyker, hva er det for noe? Det er sånn du, når du røyker så fort at det blir sånn kjempeglo, og røyken blir varm og så vond. Ok, her er det sånn. Nå må du fortelle historien. Vi kommer liksom ikke noe vei her. Hva sa gutten? Munn- og fotmalerne, mamma. Ja, har vi fått julekort igjen? Det betaler vi ikke for. Ikke flankefaren om jeg skal betale for det. Mamma, mamma, munn- og fotmalerne, er det noen som maler med munnen? Nei, unnskyld. Er det noen som maler munnen og foten sin det? Ja, ok. Så moren lo godt da, tenker jeg, av det han sa. Mor er vel sint. Blir hun sint? Ja, hun ble sint for noe annet, men hva? Det forteller historien ingenting om. Ok, så det var historien da. Ja. Men munn- og fotmalere, det er også folk som, fordi de av ulike grunner ikke kan bruke armene, lager malerier da med munnen eller foten.
Ja, vi fotmalerne, vi har da for eksempel mistet armene, noen, eller noen kan ikke røre armene, mm. noen har sånn rar, sånn liten arm, eller kanskje noen er litt sånn fingre som kommer bare så vidt ut av skulderen, ja. Og andre er kanskje bare noen albur og noen rester av noen fingre, så når du rister på det, blir sånn flappelyd. Og det, så det går det ikke an å gjøre noe med. Er du som nå rister på den flappelyden med de fingrene i albuen, eller? Er det siste deg der? Som... Det er en privat sak, jeg skal bare vinke til Don i vinduet. Ok, du sier hele tiden vi fotmalere, men det er altså da både de som maler med munnen og de som maler med foten. Det er to grupper. Ja, det er det. Altså disse, disse munnmalerne, det er ikke så mye kontakt mellom oss fotmalere og munnmalere. Er det ikke det dere gir ut disse kortene sammen? Er det blitt en konflikt mellom dere, eller er det... De munnmalerne, de sier om oss fotmaler at... Oh. Hva er det for noe? Hva er det vanskelig? Hallo, hva er det munnmalerne sier om dere fotmalere? De sier at de lukter tåfis av maleriene våre. Sier de det? Det var jo slemt sagt, synes jeg. Ja. Problemet er at det er sant. Ja, det lukter litt tåfis av maleriene deres. Selvfølgelig, programleder. Vi tar jo pensel og maleriene med bena våre, og da kommer det jo tåfis. Ja. Selvfølgelig på maleriet. Ja, men sluttproduktet, altså disse julekortene, de lukter vel ikke tåfis, for tåfisen kommer jo ikke med videre fra maleriet, det går ikke an. Så det... Jo, på en måte, for på maleriet så er det jo tåfis, og så tar trykkerisjefen på maleriet, så tar han på trykketingene med tåfisene sine på kortet, og så stemples tåfisen ned, og så vi kan ikke stemple kortene med at garantert 100% tåfisfritt. Det er en illusjon. Okay. Det er en drøm, det er en umulig drøm med tåfisfrie malerier. Ok, så munnmalerne rakker ned på dere fotmalere, rett og slett? Ja, ja, men det var visst å begynne. Ok, det var det, ja. Jeg drev og sa sånn at jeg var sikker på munnmalernes malerier. Jeg sto på torg og ropte sånn, «Hallo alle sammen! Munnmalerne har sikker på maleriene sine!» Sa du det at jeg er sikker på det? Jeg skylda på at jeg var forgiftet av terpentin. Nei, men jeg var jo ikke det. Jeg bare måtte liksom rope, jeg måtte rope det ut. Ok, men dere, selv om til også den konflikten, dere gir fortsatt ut disse postkortene sammen, eller går det an å se hva som er malt med munnen, og hva som er malt med foten? Går det an å se? Ja, det er mye vanskeligere å male med foten. Og det er så vanskelig at det blir ikke noe særlig fint. Ok, så det blir ikke så fint å male med foten, altså? Nei, så klart, foten selv, foten roter, foten sparker. Så det blir ufrivillig abstrakt. Abstrakt uten mål og mening. Jeg skjønner. Abstrakt uten baktanke, hvis du skjønner. Jeg skjønner. Men så forskjellen på de to er at... Det holder ikke mål, det fotmalerne gjør. Hvem var det som snakket her? Det er en munnmaler som sitter her. Er det det? Sitter en munnmaler i studiet? Ja, han har sittet der hele tiden. Han har ikke sagt noe fordi du ikke har stilt han noen spørsmål. Nei, men jeg har jo ikke fått beskjed om det. Dere sitter jo i Tromsø. Jeg kan ikke se hvem som sitter her. Hallo, du er også munnmaler. Ja, jeg kan male med munnen garantert 100% tåfisfritt. Men ikke garantert siklefritt, kanskje? Nei, men det er en drøm vi sikler etter. Ok. Det sitter forresten enda flere malere her. Nå var det fotmalerne som snakket igjen. Gjør du det? Du må jo si fra at det er flere malere der, da, Gert. Men programleder, jeg er ikke programleder. Ok. Så jeg kan ikke begynne å si velkommen til deg også, mann uten armer som nå jobber som stumpmaler. Stumpmaler, er det det der også? Ja. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Ok, vent litt, du siste deg. Du er stumpmaler, hva er det for noe? Jeg stikker penselen inn i stumpen og maler med stumpen. Ok, så du har ikke armer du heller. Kan du garantere at deres stumpmalere, deres julekort, er det 100% ekskrementfritt, eller er det... Nei. Men det er heller ikke noen drøm at det skal bli det. Hvem er sånn? Nå er det veldig mange i studiet her, synes jeg. Er det tre stykker munn, fot og stump? Nei, vent, du har ikke spurt Trude. Hvem er det? Det er fittemanneren vår. Hun selger som bare det, hun. Det er urettferdig. Nei, vi har ikke tid til å snakke med Trude som maler. Da får de heller ikke spurt Anders, åpen ganemaleren vår, som sitter borte i hjørnet her. Er det en åpen ganemaler som stikker penselen inn i den åpne ganen sin, han? Nå! Okay. Jeg skulle gjerne snakke med deg også. Det blir for mye. Alle dere fem malerne sitter oppe i Tromsø-studio. God jul til dere fra Oslo. God jul. Og vi oppfor alle til å... God jul, skal du være. Og for alle til å kjøpe kortene deres og betale for dem, da. Ikke betale. Jo, betale for dem.